En kort presentasjon av Imam Alis fredværemahan personlighet. Profeten Mohammed fredværemahan og hans familie fortalte oss: «Den som sårer en jøde har såret meg. Den som sårer en kristen har såret meg.» Religionen islam lærer oss å respektere etterfølgere av andre religioner. Imam Ali fredværemahan ble meget opprørt da han fant en kristen tigge når han var lederen av den muslimske staten. Han spurte hvordan det har skjedd, så garanterte han den kristne mannen levebrød fra muslimenes statskasse. I en annen anledning så var Imam Ali fredværemahan ute på tur. Han traff en jødisk mann. Han snakket med den jødiske mannen og spøkte med ham. Imamen fortalte at han skulle til Kufa. Underveis så gikk imamen likevel samme vei som jøden til han kom frem til jødens hus. Jøden snudde seg og spurte: «Skulle du ikke til Kufa?» Imamen svarte bekreftende. Jøden ble overrasket og spurte: «Hvorfor gikk du samme vei som meg? Min vei er ikke den samme som din vei.» Imamen, fred være med han, svarte at ifølge islam så har den du reiser med og den du slår følge med rettigheter over deg. Du har ikke lov til å forlate ham før han gir deg tillatelse. Det er av respekt for deg. Selv om han var jøde, så respekterte imamen ham. Jøden ble overrasket da han oppdaget hvem den muslimske mannen som reiste med ham var. Det var lederen av de troende, Imam Ali fred være med han. Selv overfor sin drapsmann var han respektfull. Hvor i historien kan du finne en leder som sier at min morder skal få samme drikke som meg, samme mat som meg og samme beskyttelse som deg? Men sånn var Imam Ali fred være med han. Han respekterte sin drapsmann. Han lot ham drikke fra samme drikke som han drakk fra, spise fra samme mat som han spiste og få samme beskyttelse som ham. Såpass respektfull var vår Imam Ali fred være med han, selv over sine fiender og sine drapsmenn. Imam Ali fred være med han var et godt forbilde for oss. Denne væremåten gjorde at flere ønsker å dø for hans sak. Malik al-Ashtar foretrakk å dø for Imam Alis fred være med hans sak. Hajar ibn Adi foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Mohammed ibn Abi Bakr foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Gambar foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Kumail ibn Ziyad foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Maytham Etamar foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Amr ibn Hanak al-Khuzai foretrakk å dø for Imam Alis fred være med han sak. Under den staten Imam Ali fred være med han ledet, fantes det aldri en tigger. Det fantes ikke personer som var fattige, som forble fattige. Personer som var single, som forble single. Personer som var sultne, som forble sultne. Og ingen som var leietaker i sitt eget område. Alle eide hus, ingen var leietaker i sin hjemmeby. Imam Alis fred være med han historie var såpass vidunderlig, lærerik og godt at en sikh poet Chino Singh sa om Imam Ali fred være med han: «Å Ali, du tilhører enhver tro, enhver tid og alle folk. Vi vil aldri la noen ta æren av å ha deg alene for seg, og vi vil aldri la noen påstå at du er deres, fordi Ali, sønn av Abi Talib, tilhører ethvert menneske.»